du har liksom fra der du går over fra Aker Brygge da. Ikke sant? Bolett Brygge den biten der. Og utover så det veldig store interne forskjeller. Jeg tror ikke det noe sted I Norge, det tror jeg var innom sist da, men det ingen sted hvor det større forskjell fra bygg til bygg til bygg. Og helt ytterst I disse verstingene, så bor jo litt av alt egentlig. Det noen av de bor I utlandet. Noen av de topp 10 på 400-lista til I Norge. Du veldig, veldig mye forskjellig. Og vi har vel I spill en 3-4 sånne fronter nå, liksom. Det I prisklassen 30 til ja, nesten 100 millioner. Og det helt forskjellige profiler. Det liksom fra finansfolk til australienere som har vært der to ganger. Liksom. Det ikke noe system I det, men... Det var litt det jeg var inne på da, det at det som så fint da, ref det vi snakket om I stedet, sånn, hvem kjøperen, hvordan den? De flytter bare innad. De skal bare lenger ut, og det har vel sannsynligvis noe med trivselsfaktoren da. Synes det jævlig bra. Det for de som ikke har gått bak I brygget, spesielt, jeg tenker personlig, vi snakket om det tifeste, og 20-årene, så tenker jeg at det utrolig mye vinduer, leiligheter, butikker, restauranter, som bare sånn, vent inn mot sentrum. Ja. Det noe jeg synes veldig ubehagelig med 20-årmen? Så på en måte at det forblåst, mørkt og veldig skyggelagt I sentrum. Det veldig lite koselig. Mens jeg kan se for meg at de som har fronttrekka mot Nesodden med solnedgang og sånt, de har en fantastisk leilighet. Men 20-årmen inni der sånn der... Det litt morsomt at du sier det, fordi eiendomssjefen I Selvåg Eiendom, han ba meg på lunsj for... 3-4 uker siden, sammen markedsansvarlig på 20-årmen. Og de stilte akkurat det spørsmålet her, fordi det som skjer når du går fra Aker Brygge over den brua, så går du inn I noe som heter 20-årmen allé. Ja. Og det egentlig baksiden på Olivia, på gamle bar, nå husker jeg ikke hva det heter I farta. Yes. Der ligger den der dressschappa for menn, eller menn only, eller hva det heter for noe. Og så sier de til meg, hva synes du om den gata? Og så sier jeg synes det helt jævlig. Ja. For du kommer på Aker Brygge, der det alltid masse stafasj, og det kan være om det båtutstillinger, eller om det bil, eller hva det Masse lys og fresh inne på liksom, torget på Aker Brygge. Det for folket. Ja, det for folket. Ja. Og så blir det der 7 miler å gå over den brua, og så det boards som står ute I veien, på Aker Brygge har med live LCD-skjermer som står og knitter masse fett. Og så litt sånn, I og med at det på en måte liksom baksiden av restaurantene, for alle skal jo spise på stripa ut mot kongeskipet, og det der det fett å sitte om sommeren, ikke sant? Ja. Så der står liksom kokkene og sigger, og det sykkelstativ og sånn, liksom. Vær ærlig, du setter ikke sykkelstativ på Radegata. Så jeg sa det litt da, og... Det som litt sånn kult med det var at dette unge mennesker som har kommet inn I de stillingene, så var veldig sånn på, ok du, hva det vi kan gjøre her? Så sa jeg, du, la oss være ærlig. Det kanskje det kuleste stedet I hele Norge hvis man gjør det riktig. Hva har du forslag til å forbi? Kjør inn 300 000 tonn med snø da, og ha skiløp her liksom. Finn på noen kule ting. Jeg har sett en kajakkonkurranse, og så har jeg sett NM I dødsing liksom, som ble flyttet til Sørenga, for det ble for mye folk. Altså, ta vare på det der, for det et sykt fett område egentlig. Og hun bergenseren, da, som Margaret-sjefen som var med inne I det møtet, hun bare, jeg så glad for at du sier akkurat det, for nå skal vi sette opp som peppekakkelandsby. Så nå det peppekakkelandsby I år. Og det eneste som har skjedd på 20-årmen I alle år, det julegrantenning I 14 pluss, og så det eneste stedet I Norge hvor det varmekabler I alle gulv. Så aldri snø. Det jo bare slapps og dritt. Og jeg tenker, fader, altså, jeg har paddleboard-konkurranser, stupekonkurranser, vannski, wakeboard, kjør, liksom. Ja. Det jo kystlinja av det kuleste vi har. Men de folk har virkelig tatt tak. Så sist fredag nå, så var det afterwork, og de har den der, det en ting de har som bra, det den der matgreia som de har. Og sånn restaurant til restaurant. Du betaler noen 1000 kroner, og så kan du spise på 10 restauranter I løpet av noen timer, da. Og få det signaturretten og sånt. Så. Det forblåste 20-årmen som problemet, sånn der, synes jeg, at du kommer inn der, så det litt sånn futuristisk spøkelsessted, at når sånn, du blir sent, så sånn der, det et eller annet kaldt, ubehagelig, og bare sånn, tenk sånn, det fif som vi snakket om I sted,
Altså bare inngangen til SIF ligger jo helt fucka til i tanke på hvor så fint det hotellet skal være og hvor faktisk fint det da. Det ligger som en sidegate. Du må liksom lete etter det. Det er ikke øynefallende, du ser det ikke automatisk. Og det liksom der et eller annet med kjulvormen, sånn der kremen av leiligheter som ut mot fjorden, best beliggenhet. Og så er det sånn bakgård som bare er sånn der en sånn trist, mørk, kjølig greie hvor... jeg tror det er eneste måte du kan skape... noe som faktisk funker av et måte som føles ekte for mennesker er at du har en haug med pubber, restauranter, uteliv, at folk er der. Ja, og det at arkitekturen er vel problem i seg selv? Det er nok det, for det er bygd veldig sånn flashy ut mot vannet. Og det som ikke ligger ut mot vannet er vel du faktisk ikke ser noe annet enn et nabobygg. Det er lagt lite ressurser i. Og det er jo helt naturlig det egentlig for utbyggerne sin del, så du skjønner at du får 10 ganger så mye betalt for det som liksom ligger ut av kjempesjøutsikt og alt det der. Men det er stor forskjell her, for du har det som heter Odden som ligger bak, og så har du det du passerer brua over til det TIF, dette Holmen. Ja. Og på Holmen, der har du det dyreste, og der har du det feteste. Jeg så en statistikk nå, eller på om det var DN som skrev om det i fjor. Ved å gå over den ene brua, så øker kvadratmeterprisen. Her er kvadrat, altså. Kvadratmeterpris. 20 000 kroner for å gå fra Hanami-bygget da, til TIF-bygget per kvadratmeter. Så er det i tillegg sånn at på den ene siden så er det 28 dager i snitt for å selge en bolig. Når det går over den 30 meter lange brua, så er det 13,8. Det sier jo noe om hva dette her er. Men jeg er litt sånn enig med deg, og jeg husker når jeg startet der nede, så var det sånn, her er det nok jævlig trist i februar. Sannheten er at Tjuvholmen er desidert finest fra januar til mars. Når sola smeller ned ute ved dyna fyr der i 3,5-4-tida på vinteren, det er noen magiske greier altså. Da er det lilla sjø og lilla himmeler og alt det. Men så tror jeg liksom litt av svaret ditt på spørsmålet ditt er, det er en del som står tomt. Det er fryktelig mange av de som bor der nede som ikke bor der hele året. Ja, de er i Spania, de er i utlandet. Og når liksom 40% kanskje, da, i hvert fall det feteste, de bor ikke der selv, da blir det litt spøkelse. Altså. Da blir det litt mørkt. Ja, det er et underlig sted der. Også det er sånn der... man skulle tenke sånn der, når kjendere som på en måte ikke bor der, men har det som pendlerkåk, da, RF, Kygo, eller på en måte andre som bor et annet sted, men som har, du må ha en Oslo-base, så velger man, jeg tror jeg ville valgt noe annet sånn i forhold til kollektivtransporten, for du må også traske ut til Tjuvholmen. Ja, ja. Du må traske ut der, hvis ikke du kjører under, med bil under der, eller sånt, det er sånn der, det er jo ganske mye saftige ting, og på sånn kulturelt sett så er det veldig mye sånn juicy ting, Majorstua, Solliplass, altså sånn mye faster access til både komme seg til flyplassen og til faktisk der de gøye tingene, bra restauranter. Ja, ja, absolutt. Og det må jo sies i den anledningen at den beste investeringen vi har gjort nede hos oss noen gang, det var en sparkesykkel. Skal jeg kjøre og hente posten på Vika, så er det 25 minutter å få parkering. Sparkesykkel 2 minutter av vei, ikke sant? Ja. Men det er faktisk litt langt. Vi kødde jo ofte med det, men vi kaller jo Aker Brygge for Østkanten. Det er selvfølgelig bare fleip, men det faktisk å skulle gå fra Tjuvholmen og helt til enden av Aker Brygge, det kjøpesenteret der. Det tar jo 10 minutter hver vei, liksom. Ja. Ja, det er det. Det er litt sånn ilandsproblem det vi snakket om nå, men det er greit.